Agnes, jeg står her på benken hvor du har sett gutta dine slå Frigg 6-1 i dag. Fortell litt om hvordan du opplever kampen. Opplever den som tøff, og 6-1 er kanskje på mange måter fortjent til slutt. Vi kunne fint sluppet inn flere, men vi kunne også fint skåret flere. Men, resultatet sier 6-1, men det er mye som ligger bakom den seieren her og det resultatet. Frigg er vanskelig å spille mot. De kaster folk i angrep. De spiller en på grensen til naiv fotball, men jeg synes det er fascinerende å se på. Og de ga oss veldig mye trøbbel i dag, men gutta står bra opp, både i det høyepresset og i det lavepresset i første gang. Vi klarer å variere mellom det å slå litt mer direkte og det å holde på ballen i gode perioder. Så det er veldig god gjennomført første gang, og to scoringer på veldig riktige og viktige tidspunkter. Og andre gang så starter vi med en gang, og Roman får en tidlig 3-0 der. Og så derfra ut så blir det mer en slitekamp, hvor vi gjør noen bytter og mister litt på rytmen. Men det er helt naturlig når Frigg kaster så mange angrep som de gjør, da får man trøbbel. Men de får også trøbbel motsatt vei med å dekke de rommene som oppstår, og da vinner vi 6-1 til slutt. Så fantastisk gjennomføring. Det viser jo bare at det er en, selv om vi vinner 6-1, og du sier at Frigg er et godt, vanskelig lag å møte. Vi får ikke noe gratis, selv om vi i dag var effektive. Det er tøffe kamper som møter oss rundt baut. Ja, det er mange gode lag i avdelingen vår, og Frigg er et lag som, altså hvis de plutselig får litt selvtillit og ting, hva skal man si, går enda mer av seg selv, og de får automatisert litt ting, så tror jeg de blir veldig vanskelig. Og jeg har fortsatt en følelse at de kommer til å henge med inn, så det er en tøff utfordring, men det er klart, altså, de gir jo bort mye rom, og det er ikke rart at de slipper inn mye mål, men det er heller ikke rart at de skårer mye mål, og det klarer vi å hindre i dag på en god måte. Så har vi en veldig god keeper som vatter opp med tre veldig gode redninger, og det, sånne ting er også viktig. Noen gang så får du brukt for å både rullere litt i elveren, men også mange bytter. Vi har en brei og god tropp å velge nå. Ja, fin tropp. Du sitter spillere inne før hver match og er både overrasket og skuffet og forbannet over ikke starte. Og det er en bra ting for både Bård og meg. Og vi har diskutert mye på laget denne uka her. Aldri vært med på å ligne. Det har vært så mange spørsmålstegn i så mange posisjoner. Og vi er heldige sånn sett, og ikke minst hvordan de som faktisk blir satt på benken responderer. Du ser de er sinte, men de gjør jobben dagen før på matchprep, og de kommer inn her og er klare å innbytte og legger ned en viktig jobb for laget når de kommer inn. Og det er litt skoleeksempel, det fikk du skryt for dere inne nå. Det blir viktig for oss å gjøre. En liten stund til neste kamp, mandag om nesten 10 dager, borte mot Sarpsborg 2. Første andre laget vi skal møte. Det blir ikke noe lett oppgave det, eller? Nei, det gjør ikke det. Det blir tøft. De vet ikke helt hva de kommer med, men det er uansett et bra juniorlag. Og det er gode spillere på benken på A-laget deres, naturligvis. Så nå har vi 10 dager. En del som trenger litt hvile nå, 2-3 dager, for det var mange kilometer som ble dekket av hver enkelt spiller i dag. Så får vi en god treningsuke og bygge det rolig, men sikkert opp mot mandag om 10 dager. Det er bra. Gratulerer med en suveren seier i dag, og så får vi bare bygge videre på det vi har. Det skal vi, takk.